Hej och välkomna! Tobias Rosén heter jag och jobbar som rådgivare på Erik Penser Bank. Idag har jag med mig Ulf Hafseld från Hynion AS, ett vätgasbolag i Norge där vi kör en intervju. Välkommen! Hej och tusen tack för att jag fick lov att komma hit idag och presentera sällskapet vårt. Det är ju ett spännande sällskap som jag har jobbat med i flera år. Jag har varit ledare och CEO för sällskapet sedan vi startade i 2019. Og for det så har jeg også lang erfaring i andre hydrogenselskaper i Norge. Bra. Hur ser er verksamhet ut på Hynion? Vi driver hydrogenstationer, altså vätgasstationer for personbiler primært. Vi har også her i Sverige noen stationer som betjener lastebiler, og den ligger i Göteborg. Og en i Sandviken som også har et par busser som tanker hydrogen. Så i alt har vi tre stationer i drift i Sverige og to i Norge. Og hur ser framtiden ut i nybyggnad og så videre, og hur finansierer man de byggnaderna? Nej, altså vi ser veldig fram til veien videre nå, for da har vi jo vært så heldige at vi har fått støtte fra svenske energimyndighetene og bygge to helt nye stationer, store stationer som skal betjene fremtidens flåte av lastebiler. De tanker jo ganske mye mer enn en personbil, cirka 10 ganger så mye, eller som jeg så siste fra Nikola, den tanket jo da 72 kilo, som er ja, enda mye mer enn det en vanlig personbil tar. Så det blir en annen utfordring, og vi bygger store stasjoner, og de skal vi ha klar i Jönköping og Vesterås innen utgangen av tredje kvartal neste år. Så det ser vi frem til. Interessant, kul. Dernest så er vi også med et EU-prosjekt som heter Greater for Age, som skal bygge en korridor med stasjoner fra Hamburg til Oslo, hvor det er tre forskjellige infrastrukturselskaper, hvorav vi er et av de. Og da planlegger vi stasjon i Malmö og Göteborg. Så nå blir det snart mulig å kjøre hydrogenlastebiler i Sverige og trafikere mange ruter og få tanket opp. Og vi blir en av de første her i Sverige som kommer fram med stasjoner på denne typen. Du var nyligen på EU Hydrogen Week i Bryssel. Vad har du tagit med dig därifrån? Da tog jag med ett väldigt tydligt budskap om att hydrogen är något EU ska ha och det ska komma mycket och det ska komma fort. Både parlamentariker, byråkrater, till och med vicepresident Timmermans för kommissionen var där och sa att vi ska ha hydrogen och vi ska ha mycket. Han tog också med sig 3 miljarder euro i ny stötte till hydrogenprojekter. Och det var need for speed, var det något som gick igen där hela tiden. Vi ska ha detta. Och tänkte i 2030 så vill de producera 10 miljoner ton per år av hydrogen i EU och importera lika mycket. Så vi har ju planlagt för ett par produktionsanlägg till dessa nya hydrogenstationer våre, som jag sökt Klimatklivet om och är spänd på att få detta ut nå. Det är det några pengar från emissionen som ska brukas till. Men faktiskt dessa två stationer, det är ju bara två produktionsanlägg 1500 kilo per dag. Vi måste ha 10 000 av sådana för att få löst detta som EU ska producera vart år. Så vi är bara så vitt i startfasen och vi leder oss till att få denne posisjonen på plass, hvor Hynion blir en av de viktige aktørene som skal være med å forsyne markedet med hydrogen til transportbransjen. Så vi gleder oss. Og ni gjennomfører en företrädesemission for å få de her bidragen som du diskuterer her nå. Hur, det er midt i prosessen nu. Det stemmer. Hva skal ni använda pengarna gå til bidragen og nybyggnad av anläggningar nu då, produktionsanläggningar? Hur, ja, vi har jo slik at Klimatklivet gir 70% CAPEX-støtte, veldig gunstige vilkår, og da må vi stille opp med de 30% som de ikke gir, og det er det vi skal bruke noen av disse pengene til. Vi skal også matche da stasjoner, vi har jo disse EU-stasjonene som også gis bidrag fra EU, og der må vi også ha et eget bidrag som matcher den kapitalen som gis fra EU. Så vi ser det at å få disse kombinerte, altså noe privat kapital og noe offentlig kapital, er veldig gunstig i denne fasen. Fordi det er et marked som er under oppbyggingen nå. Det er ikke slik at det er flust med hydrogenbiler som kjører rundt i gatene, så selv om vi sier at vi driver en av Europas travleste stasjoner på Høvik, og jeg har 50-100 biler innom hver dag, så er det en sjeldenhet i Europa i dag. Men det kommer, og det kommer til å komme, men i den oppbyggingsfasen som er frem til disse stasjonene har
full last hver dag, så ser vi at det veldig godt å få med offentlige myndigheter som bidrar til at vi kan få CAPEX redusert, slik at kostnadene for å drive det på lav volym redusert i forhold til hva det ellers ville være. Og det gjør det veldig mye lettere å bygge opp et nettverk også, for da ser man at man får en risikodeling med offentlige myndigheter. Og det de som egentlig har problemer med CO2-utslipp. Det jo ikke bedriftene, men vi alle har jo det, men selvfølgelig myndigheten må gå foran og skyte kurs for at vi skal få dette på plass. Har du något som du vill förmedla till befintliga eller nya aktieägare som kommer ta del av företrädesemissionen och bli del av ert projekt och framtid? Ja, jag tror de kan bli med på en spännande resa. Alltså jag har varit med på hydrogen nu i 20 år starkt. Varit med från helt tidig utveckling från bilindustrin hvor de lurte på om de kunde klara att lage hydrogenbiler, om de kunde köra långt nog och om de kunde starta kulden och så vidare. Och varit med på upptur och nedturer. Finanskrisen, hvor GM rett for det sa at nå kommer det hydrogenbiler en masse, til at de holdt på å gå konkurs. Og det har vært mange ups and downs. Men nå tror vi at den fasen vi har kommet til nå helt klart hydrogenfasen, hvor virkelig dette skal skyte fart. Og alt det bilindustrien nå har gjort og lagt bak seg og utviklet, det kan de nå dra nytte av. Så kommer vi da med vår teknologi på stasjoner og vår erfaring gjennom disse 20 årene med å betjene hydrogen og servere det til kundene. Så tror vi at det blir et veldig spennende selskap å ta del i reisen fremover. Takk så mye, Ulf, og takk for at ni lyssnade inn. Ja, takk for at jeg fikk komme. Veldig hyggelig å prate med dere.